Velkommen til Dåsa Balsam, skjønnhetsspalten for deg. I dag vi snakker om ansikt. Jeg ikke stoler på disse ansiktsmaskene du kan kjøpe billig i parfymeri. Nei, jeg sier som mine amerikanske medsøstre. De sier back to nature, lag dem selv. Man har problemer med tørr og sart og uren hud. Jeg vet mange av dere har mange kviser. Jeg hjelper dere med det. Hva du finner i kvisekrem, nemlig zink. Hvor ellers du finner noe med zink? Jo, tannkremen din du har på hylla. Denne, for frisk pust og mot dårlig ånde, har zink. Du kan bruke den. Jeg vil si her, se på dette eksemplaret her. Stygg, uren, kvisete hud. Det er nesten så jeg ikke orker ta på han. Det vi gjør da, vi tar litt gratis tannkrem, og vi smører på her i de feltene med ekle kviser. Ja, det svir litt, men du må lide for skjønnheten, min gutten, det vet du. Jeg har et eksemplar her. Han har sittet mange uker med den tannkremen i fjeset. Den har tørket og blitt tørre her. Det du kan gjøre, bare felle av, og du trekker av alle kvisene samtidig. Ja, det kan bli litt rødt og hardt og vondt etterpå, men det du bare gjør da, gutten min, du bare smører på. Ingen ser det fint som ny. En annen ting jeg tenker på er at i mange ansiktsmasker, du har alger. Hva er alger? Jo, det er nemlig tang og tare. Tang og tare du finner gratis i havet. Vet du hva? Du tar en kjøkkenmikser, du putter opp i litt tang og tare oppi her, og du kjører på full guffe. Jeg viser deg. Det blir en lekker, deilig guffe du får rett fra havet. Den er deilig smøret på. Du ser her, sitter kjempefin. Det kan lukte litt spesielt, men det du ikke bryr deg om, det er Frutti del Mare, havets delikatesse. Noen ser det kanskje til meg. Hvis jeg tar vekk denne, lukten sitter igjen. Jeg ikke får draget på gutta. Jeg da sier til deg, husk på, det er mange andre som vil elske deg. Det eneste du trenger tenke på er at du skal ikke sitte for lenge og se på TV og ha på den masken. Den blir tørr og rart, vanskelig å ta av. Få den av med en gang. For min del, jeg satt litt lenge, vet du. Jeg måtte ha ekstra hjelp til å ta den av senere. Det skjer helt sikkert ikke med deg, så ikke vær redd. Og lukke til med ansiktskremen din. Takk for i dag.